Følg med og se på hvordan du kan legge til en stilig effekt på bildene i dine PowerPoint-presentasjoner, som vil få dine kollegaer til å si: Hvordan fikk du til det der? Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I PowerPoint har du ingen mulighet til å gjøre et bilde transparent eller gjennomsiktig via de normale innstillingene som du finner på bildet. Men det finnes et lite triks som du kan bruke for å få dette til, som både er raskt og enkelt. Effekten ser stilig ut, og så sparer du tid ved at du slipper å gå innom Photoshop og redigere bildet før du legger det ut i presentasjonen din. Følg med, så skal du se hvordan du får det til. Du kan starte med å åpne PowerPoint, og hvis du ser på standardinnstillingene for bildet, så ser du at her er det ingen mulighet til å gjøre noe med hvor gjennomsiktig bildet skal være. Så for å lage dette bildet gjennomsiktig, så går vi inn og lager en rektangel. Da lager vi en rektangel som den her, og her velger jeg bilde og fil. Og finne bildet her i bildearkivet mitt. Og med en gang du gjør det, så ser du at her får du nå muligheten til å gjøre bildet gjennomsiktig. Her kan du se det ganske tydelig nå mot hvit bakgrunn. Et annet lite triks, det er når du har for eksempel da bilder som dette her, som er kanskje litt mer vanskelig å gjøre gjennomsiktig. Du kan da gå inn på figurer her, og rett og slett velge frihåndstegning og tegne rundt bildet så godt du kan. Skal vi se her. Kjører en ganske rask prosess her. Sånn. Og da ser du at vi har en silhuett her. Og nå kan jeg gjøre akkurat det samme. Jeg kan gå på bildet her. Og gå inn, og så kan jeg hente opp det samme bildet. Og da ser du her at nå har jeg fått hele figuren i en transparent setting. Og her er det bare å bruke fantasien for å lage tøffe illustrasjoner til presentasjonen din. Takk for at du så på. Likte du videoen? Gi oss en tommel opp. Vil du se flere videoer og tips fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.